Ha det, vennen. Ha det. La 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 la. Så fin dag det i dag. Hvem er det? Røde tette er litt for kjøla. Kom inn, lille venn. Hjelp, røde tette! Nam, nam. Kom inn. Hei, bestemor. Så store ører og munn du har. Det så jeg kan høre og spise det bedre. Takk for at du rettet meg, røde tette. Bare hyggelig. Ha det. Dab. For en spennende dag.